Ole Gunnar Solskjær har tatt ut et meget slagkraftig mannskap I dag. Fint besøk, det enkelt og greit. Mansshester United mot Gradd nå kan det se ut til at han blir. Solskjær har han vært med fra start I dag. Som tar avspark. Mann I denne troppen. Her vil Lindeløv. Slipper ut til Rashford. Og så skyter Rashford. I farta til James. Slipper ut til Greenwood. Får ikke den med seg. Til James inn I banen. Det nære at Mata får... Og der da, inn på tvers, og der sitter han! 1-0! Fantastisk scoring over Maanschester United! Og det juvelen Greenwood som setter den inn etter måljevende. Fra nysigneringen Wan-Bissaka. Det Solskjærs egne gutter som gjør det. Det har vært en... glimrende åpning for Maanschester United det her. Bielsa. Paul Pogba, han... Vi ser her oppe. Det stor interesse også rundt den kampen. Rashford får frispark. Det blir skuddet fra Pogba! Her nære på! Og Pogba igjen! Enten så har han lyst til å vise klubber at han har vært prislappen, eller så ser han veldig motivert ut for å spille for Maanschester United. Erik Bailly. Mange spiller. Mason Greenwood over 6 finter og I nettveggen. Så opp med skuddet. Borte. Så klarerer han unna Wan-Bissaka. En mot en. Han får skudd. Skyter I nettveggen. Kjører Wan-Bissaka der, men Wan-Bissaka også flink til å sette veldig gode posisjoner defensivt her. Og så kommer skuddet, og det går til side for mål. I forkant I dag, hele veien. Så. Harrison, så god innlegg, og der! God innleggene fra Harrison. Der vinner Leeds ballen. Det veldig bra gjort. Pablo Hernandez. Greenwood til høyre. Rashford får den til venstre. Rashford. Det lekkert! Rashford! Det en kunstskåring! Det nesten som han må gni seg øynene for det Marcus Rashford gjør der. Opphever nærmest tyngdekraften. McTominay som fører I mellomrommet. Han var to. Greenwood inne sentralt ut til Daniel James. Han liker å dra seg inn I banen. Denne gangen går han rundt. Skal slitt litt med han Wan-Bissaka. Ut til høyre. Og der kommer skuddet. Og til side på mål. Hjørnespark for Leeds.
tilbake igjen. 1-0 seieren der, James. Rock prøver å løfte den igjen nå. Harrison igjen. Han løper og løper. Han løper fra linje til linje. Og så velger Pogba. Gjør det. Sunna. Det nære på. Rashford. Flott tatt ned. Rashford. Inn I banen. Så kommer skuddet. Et bra skudd. Og det en nydelig ball. 45 grader ut. Ikke over. Skuddet. Nå det Rashford. Får med seg James til høyre. Slipper den perfekte James I sanga. Andre stolpe treffer. Før man da giver løs. Bra gjort av Daniel James. Kommer seg ikke helt, men venter vel egentlig bare på at dommer skal blåse, og det gjør han der. Det var første omgangen. Vi ser Lindgaard og Marzial. Lindgaard og Marzial som legger seg på topp. Jones oppi, Hernandez overtar. Inn foran mål, der det rom. Skuddet fra Harrison til side for mål. Legges I gresset, fordelsparagrafen I spill. Pereira, nydelig ball. Får ikke kontroll. Og der da! Der sitter fra Jones. Og United, de fortsetter der de slapp. Det 11 nye mann som har lyst til å vise seg frem I denne andre omgangen. Og det kan vi se. Nydelig hodestøt av Phil Jones. Herlig hjørnespark også da. Da lå på høyre bek Jones og Smalling som stopper det. Young som venstre bek. Mann. Søker Martial. Chong. Andreas Pereira. Og Chong den tilbake igjen. Hardt inn foran mål. Det bra gjort av Chong. Det kommer ikke ut. Nå kan Leeds fylle på her. Kommer skuddet. Det går skyet over. Vi ser her, Andreas Pereira har et rasende skudd. Det et herlig forsøk. Blir hjørnespark. Lingard til Gomez. Og det flott gjort. Ser vi hvor kvikke føtter han har. Kjapt fotarbeidet. Til Martial. Da skal frisparket tas. Det godt slått. Det ingen som Sliong I dag. Stopper Chong løpet. Chong slår. Kommer United. Kommer seg forbi Bryce og Senna. Gomez tilbake til Chong. Og det soleklar straffe. Blir det... Det en meget sikker straffe. Fra Anthony Martial. Og 4-0 til Manchester United. Gomez. Og gjennom til Ashleyon. Så slår. Vi ser Angel Gomez og Chong. Har vært ganske dumme. Lingard. Selv om det ikke betyr så mye, så det et lag med... Bryce og Senna. Mot Ashleyon. Det ingenting.